Så før denne videoen starter, så vil jeg bare si noen ting om koronasituasjonen, selv om det nå har blitt, hva skal jeg si, bedre. Vil jeg fortelle hva jeg vil, eller hva helsedirektoratet vil at vi skal gjøre fremover i samarbeid med helsedirektoratet. Nå har det på en måte gått fra å være, å ikke møte noen, ikke gjøre noe sånt, til at det er en ny hverdag. Og den hverdagen innebærer da at man skal holde 1 meter avstand til de man er med. Det er også veldig viktig å vaske hendene hver gang man er ute, og når man kommer inn, er i butikken, har vært med folk, generelt bare vaske hendene eller bruke antibak ofte. Selv om det har roet seg litt nå, så er det viktig å fortsatt tenke på hygienen og vaske hendene mer enn normalt, hva man pleide før. Og så er det også fortsatt viktig å holde avstand, 1 meter, uansett hvor du er, om du er ute med venner, om du er på kafé, bussen, bussholdplasser, kø, butikken, alt. Hold 1 meter avstand. Det er kanskje vanskelig å holde avstand for unge, fordi spesielt når man er på sosiale sammenkomster, så kan man lett glemme det, men bare vær sånn og husk på det, at man skal holde 1 meter avstand, og bare ikke være oppi folk, og spesielt ikke dele på drikke eller lepsyl eller sånne type ting. Og så er det ekstremt viktig å holde seg hjemme hvis man er syk. Altså, da, selv om du kanskje ikke tror at du har korona, og det trenger ikke være et tilfelle engang, men hvis du er syk, så hold deg hjemme, fordi hvis du har korona, så er det veldig kjipt å smitte andre, og spesielt så skal vi ha hensyn og respektere de i risikogruppa med hjerte- og karsykdommer og eldre folk. Det er fortsatt viktig, selv om det kanskje har blitt litt glemt i det siste, så er det fortsatt viktig å huske på det her. Den nye hverdagen. Ny hverdag. Så vi vil at dere skal gjøre det her for at smitten skal fortsette å holde seg nede, og for at vi kan beskytte de samfunnet som er ekstra utsatt. Fordi selv om du ikke er utsatt, og selv om du ikke kan bli alvorlig syk av det, så er det folk som blir det. Og om du da får smittet noen, så er ikke det akkurat veldig gøy, vil jeg si. Hold spesielt avstand til fremmede. Det var det jeg ville si. Fortsett å gjør de tiltakene dere gjør. Ikke glem det her. Vi er fortsatt ikke ferdige med korona, dessverre. Stay healthy, stay away, and be kind. Fortsett videoen! Og velkommen til en ny ukes rap. Det er onsdag, ja. Jeg kan fortelle kort hva som har skjedd denne uka her. Mandag. Hva gjorde jeg på mandag? Mandag så var jeg bursdag til venninna mi Sille. Jeg tenkte ikke å vlogge det, fordi hun studerer eller har vært på folkehøyskole i Trondheim. Så jeg ville helst bare være med hun. I går så var jeg i Oslo og var på innspilling med, eller hos Joakim Kleven. Han har et prosjekt da, som han skal lage. Så det er det jeg kan si. Nå skal jeg trene, men først vannet plantene mine. Mamma var veldig skuffet når hun kom på besøk, og så at jeg ikke vannet de nok. Så jeg skjønte egentlig ikke hva vi snakket om, men så får jeg vel vannet de enda ned. Med den lille potta mi fra IKEA. Jeg skal vannet ute, jeg kan vise dere. Så her ute på balkongen min, så blomster det fælt. I hvert fall. Stemorsblomstene mine, de har jo full party. Så jeg gresskarplante der, og en citrusplante som ikke har sagt hei i år, så jeg vet ikke helt. Så har jeg den palma mi her, så mamma sa det at jeg må være flink til å vanne hver dag. Den her har jo dava, men det går jo an å prøve. Redigert forrige ukes vlogg. Det er det jeg driver med, og jeg skal egentlig ikke ha den planta her. For det er ikke så mye plass til den her. Rett valgkolen. 1, 2, 3, fuck it!
Å trene. Oh, faktisk helt jævlig i dag. Det føltes ut som at jeg aldri ble ferdig. Det føltes som at den aldri tok slutt. Det var ikke det. Uff, ja. Nei, det var digg. Men my little booty hurts like a motherfucker. Og så bytta jeg til den nest hardeste båndet. Den her er liksom tyngst. Nest tyngst. Nice. Og nå så har jeg egentlig ikke noe planer for dagen. Jeg vet ikke hva jeg skal nå. Nå har jeg gjort alt det jeg skal, tror jeg. Nei, vi må se. Hva som hender. Booty flex. God torsdag. I dag så er det torsdag. Og det som skjer i dag er det at jeg skal på en liten footy-footy-shoot med Max. Einausen. Og Foray da, som er Max. Det er da med One Piece. Han har customiset noen vompiser som spurte om jeg ville være modell. Det blir jo spennstig, men jeg er jo ganske ydmyk, holdt jeg på å si. Fordi de, eller Max, ville ha meg og ikke. Altså, de kunne jo leide inn hvem som helst modell hvis de ville det. Så tar de med lille meg. Så nå skal jeg bare, ja, idiot har vi satt inn hvis de kan skudde på den da. Dette er den berømte Foray'd. Max. Max Einausen. Tyskeren. Tyskeren. Nå må jeg åpne opp her da. Og med klistermarker! Det er kjempe PC-en min. Er det meg? Ja, det er prinsesseversjonen. Å, herregud. Det er litt mer Foray enn bak. Jeg tørte ikke å male alt for mye, men å, herregud. Det var jo helt sjukt. Hva faen? Det er som augusta. Det var dritkul! Det var jævlig kul. Jo, bare hyggelig. Det er gøy det. Veldig sånn Foray-stil med litt sånn upassende ting. Det er det jeg liker. Ja, vi er så ordentlig at vi kan skrive hva vi vil på klær. Ja. Ikke jeg tror hvertfall. Og så er det skoene til slutt. Jeg? Oh my god! Å fy. Enda mye piller. Jeg elsker piller. Elsker piller. Herregud, de var dritfine. Tusen takk. De står i hvert fall litt i stil med buksa. Om det er kult sammen eller ikke, det vet jeg ikke, men det er ingen som har sånne her sko, faktisk. Det er den eneste som er akkurat sånn. Ja, de var jævlig fine. Tusen takk. Bare hyggelig. Her er vi bare med custom made. De var på en jævlig kule. Du har Martin der, du har på deg også. Snu der rundt da. Oi. Oi. Wow. Pupper. Boobies. Mamma synes ikke noe om nærkende jenter på t-skjorter, men mamma liker ikke piller på sko heller, men hvem bryr seg? Finna jump for the shit, all top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, what you fall through with the light sticks.
Maybe help me spark the ideas. We got nowhere else to go. It's only up from there. I've been on my own, just running through the fields. They vivid for the ears. I know that's how they like. Yeah, I fantasize. Tell me that it's real when it's all said and done. I said it how I feel it. I let them hear the fear of a passive aggressive. And we black men with a passion. Steady grip while I shoot to the stars with a full clip. Try and line with the loose leaf. Then I proofread till I lose sleep. Couldn't handle the truth when you bed with the problem. Skal vi ta bilde på operaen? Nå skal vi ta bilde der. The closet is careful with the cost. Need a shit forever, but I never ever stop until they put me in the coffin or they off me. Fuck niggas quick to auction, they false print. Always treat the shit with a caution. Hold the 10 toes down for the dogs, you can see the paw print. Searching for the answers in the bottom of the last strip of the handle. The beginning of the candle. Doing shits to myself, yummy fears when I'm looking in the mirror. I'm seeing somebody else, yeah. Me caught a song as I'm asleep, shorter. The wrist thing and they rose gold and my glove from me. Couldn't pinpoint on the globe, so I wanted to go from it. Just know that I don't fit in, but I wanna feel everything, yeah, everything, yeah. Nå det lørdag. Vi hadde tenkt opp på Melsomviksranda, fordi det meldt 23 grader, og da blir det varmere, vet du. Og jeg ville bare vise dere bikinien jeg skal ha på. Noen synes kanskje det veldig rart, men jeg tenkte sånn, ja, kropp av kropp. Grunnen til at jeg vil vise den fordi at jeg har fått den av Sofie Elise, og den så fin. Det i samarbeid med My Muse, som hun har laget. Den ser sånn her ut. Den så fin! Altså, det jeg liker med den det at den har liksom, den dekker litt av rumpa, så den ikke sklir opp. Og så den høy i livet, og den har sånn fint cut her, som veldig flatterende på både rumpelår og alt, for den går liksom opp sånn her. Jeg synes det så fint at den går sånn her, høyt opp her. Og så har vi den her, med en sånn sports-BH-type topp. Ser bare sånn ut. Jeg elsker denne bikinien. Jeg har også den andre som sånn rosa-beige-aktig farge, som også høytlivsbukser med et sånt belte og en sånn lignende topp, bare at det et annet materiale, og det sånn der zigzag som man kan ha foran eller bak. Og en genser, og jeg bare, I love it. I dag så det søndag, og i dag har det skjedd utrolig mye som jeg egentlig ikke føler, fordi jeg har vært fyllesyk hele dag. I går så hadde vi drinkekveld hos meg, bare hos jentene, som var veldig hyggelig. Og i dag så har jeg vært så fyllesyk, eller egentlig ikke, men jeg har bare vært sånn fjern, sånn der, lever jeg egentlig, skjønner du hva jeg mener. Men, ok, jeg må fortelle litt om det her, fordi jeg føler at når man sier sånt her, så må man forklare. Så jeg har hatt en Yaris, en 2006-modell, sol, Yaris, rød, siden jeg var 17 år, som jeg kjøpte for egne penger når jeg var 17 år. Den jeg har hatt frem til i dag, fordi, eller har den fortsatt, jeg har ikke solgt den, men den har begynt å bli problematisk, for å si det mildt. Det har holdt på et år nå, hvor den bare har sluttet å stoppe, nei, starte, at den plutselig ikke gidder å starte lenger, for det sånn keyless og startknapp og sånn. Og vi har byttet starteren, vi har byttet diamond, ikke det det heter? Vi har byttet så mye, batterier, masse liksom. Men vi finner faen ikke ut hva det og jeg kan ikke ha en bil som bare plutselig ikke starter. Og så det veldig mye annet som galt også med den, og den har liksom vært liksom min bil kjempelenge, og jeg har vært så glad i den, men jeg har ikke hatt lyst til å kjøpe ny. For jeg liker ikke å bruke penger på det. Men nå så kjente jeg at etter vi hadde byttet starteren, det var siste ting, og nå i går og over i går så begynte den å stoppe igjen. Så i dag kjøpte jeg meg en ny bil for egne penger. Altså, what the fuck? Jeg jo ekstremt avhengig av bil. Det jo det jeg mest avhengig av i livet. Seriøst liksom, jeg må ha bil. Fordi lappen og bil betyr så mye for meg å ha. Så det jeg kjøpte var en Toyota Auris hybrid hvit. Og det den bilen jeg ønsket meg siden jeg gikk i syvende klasse.
10. klasse, siden jeg var 15 da, 16. Så det her er ganske stort, ass. Det her er liksom drømmen i oppfyllelse, og det er så sjukt at jeg liksom har jobbet for de pengene for å kjøpe den bilen også. Og jeg kjøpte den brukt, det er 2012, så den koster jo ikke det en ny bil koster, men det var jo fortsatt ikke bare å flekke opp noe lommerusk, liksom. Det er jo sånn man må spare for å ha penger til. Så jeg er veldig stolt av meg selv, og jeg følte det her var riktig, for det her er en automatbil, som er mye deiligere å kjøre i Oslo med. Hybrid, som betyr at den er mer miljøvennlig. Den kan kjøre både på strøm og bensin. Bytte på eco-mode, som jeg kjører på som regel. Den har bra bass i bilen, den er stor. Yaris er jo på en måte... Ok, en Auris er litt større enn en Yaris, og så har vi Prius igjen, som er større enn en Auris. Og så har vi Argo, som er den minste. Så det er liksom en slags serie da. Men Auris er sånn perfekt personbilstørrelse. Helt perfekt. Og den har ryggekamera og alt, og jeg har jo ikke hatt en dritt på den der Yaris min. Den har jeg måttet bare kjøre som en lærer, holdt jeg på å si, uten ryggekamera, uten alt det andre. Og har vært manuell, og det har vært veldig deilig å kjøre manuell, men nå kjenner jeg at det var riktig å kjøpe seg en ny fresh bil. Den får dere se en annen gang. Den er i hvert fall sykt pen, og jeg elsker den. Oh my god. Er det sånn? This is someone.